Da vi på Dyrskuen igjen, og det her et par traktorer og gravere, litt av hvert småtteri. Står I skuffen på en Noison sammen med Jan Gunnar. Kan du fortelle om det her gravemaskinen her? Dette her en fantastisk gravemaskin fra Noison, produsert I Østerrike, og tysk-østerisk kvalitet på sitt aller, aller beste. Vi prater om gjennomføringer som minst 20-30% kraftigere enn samtlige konkurrenter. Maskinen utstyrt med rotortilt. Det sentralsmøring, det aircondition, det en såkalt short-tail-maskin, så vi har bare et lite overring over beltene. En 8-tons-maskin koster ca. 800 000, det omtrent som å få det I mine øyne. Svært effektiv og har lang driftstid. Bare sånn, altså, jeg skjønner at han har noen spesifikasjoner som veldig bra, men... Hvor lenge varer en sånn maskin? Det varer nesten evig. Altså, du kan kjøre, ja, si 10.000 timer, da. Da begynner du å være på nivå, eller antageligvis nærmer seg høyere enn da. Men 5, 6, 7, 8.000 timer, helt uproblematisk. 800.000, og graveren Og da den din, da kjører stål på gården din før du vet ordet av det. Og har jeg pengene bakpå nå, så får jeg en for? Da får du for 720.